Guro har hatt en litt rolig morgen her. Klokka er rundt 9, vel. Guro har heldigvis fått sovet litt i natt. Hun har sittet liggi på sofaen og sovet. Vi fikk liksom bygd henne opp. Og så har jeg sovet i stua, jeg også, fordi at hvis hun trengte hjelp til å komme opp, eller hvis hun trengte noe i løpet av natta, så ville jeg være i nærheten og ikke inn på soverommet, for da var jeg litt redd for at ikke jeg kom til å høre henne. Hvis hun ropte på meg. Jeg kunne hatt lyden på telefonen, men jeg syntes det var bedre å være i nærheten av henne. Så nå skal jeg få fikse litt frokost til vars. Jeg må få tatt meg en dusj i løpet av noen timer. Og så skal jeg få filma ferdig videoen som skal ut i morgen. Jeg må også bort i butikken, for vi har ikke noe brød. For vi skulle jo egentlig reise inn til Oslo i dag. Det blir ikke noe av. Jeg tror ikke det blir noe av å reise inn til Oslo i det hele tatt. Vi snakket om å liksom bare utsette at vi drar inn i morgen i stedet, men jeg vet ikke om det blir noe av det heller, så jeg må huske å sende melding til Cornelia. Så vi har ikke noe brød, så jeg må få kjøpt det. Og så er vel egentlig det de planene vi har i dag. Guro fikk jo beskjed både av ambulansepersonellet og legen i går om at hun må ta noen dager og hvile nå. Så det skal hun få lov til. Så da er jeg her for å bare hjelpe henne med det hun trenger hjelp til eventuelt. Etter at jeg smørte meg inn i dag, så jeg også det at jeg har snart brukt opp Clinique Moisture Surge-kremen min. Jeg tror jeg har to til eller noe sånt nå. Men vi kjøpte også noe krem på normal som jeg har lyst til å prøve før jeg begynner å bruke en ny Clinique-krem. For vi kjøpte den her. Jeg kjøpte gul. Jeg tror Guro kjøpte rosa eller noe sånt nå. Ordna iste til Guro og litt sånn ost og kjeks fat med litt serrano-skinke. Det her var noe vi egentlig skulle servere på den bursdagskveldsmaten, så det hadde vi så vi kan spise til frokost. Så da skal vi få servert hun som sitter i sofaen, og så skal jeg få lagd meg litt mat også. God morgen! Både jeg og Pia har sovet på sofaen i natt. Slumber party! Den eneste måten jeg fikk sove på var ikke at Pia lå på sofaen hun også, men at jeg lå på sofaen. Det går bedre i dag. Det er fortsatt... Det er akkurat sånn det flytter seg oppover, så nå har jeg veldig vondt i bare den ene skulderen, liksom. Det liksom går herfra og så rundt hele. Så det har absolutt blitt bedre, og pusten er ikke så vond. Men når jeg beveger meg, så setter det inn, og da blir jeg veldig kortpustet og sånn. Det går absolutt bedre, noe som jeg er veldig takknemlig for. Det blir vel ikke så mye at jeg gjør... Hæ? Ikke sant? Det blir ikke til at jeg gjør så mye i dag heller. Og så håper jeg at alt det her er borte i morgen, og at jeg kan bevege meg normalt, og ja, vi bare krysser fingrene for at det går over til i morgen. Guro og jeg har sittet og sett på litt Sorted Food-videoer. De gutta er fantastisk flinke, og de er underholdende samtidig som man lærer litt. Så vi har sett på en hel haug med videoer da, egentlig. Men nå skal jeg gå i dusjen, få ordna litt på det håret her. Og så skal jeg en tur på butikken. Jeg skal få filma resten av videoen som skal ut i morgen. Vet jeg ikke helt hva som skjer resten av kvelden. Kanskje vi ser på noen mer filmer. I går så vi på Twister, altså originalen fra 96. Og den siste Trolls-filmen som kom i fjor. Så kanskje vi finner noen andre filmer å se på i kveld. Ferdig i dusjen. Har egentlig ikke giddet å gjort veldig mye med håret mitt. Jeg har ikke retta luggen engang. Jeg har bare brukt litt hårspray. Og så har jeg satt håret opp i klypa jeg kjøpte meg i Fjellbakka. Det får holde. Det kan hende jeg sletter luggen senere, for jeg mistenker at så fort jeg går ut nå når jeg skal i butikken, et vindkast, og så krøller den seg mer enn det han gjorde når han var nyføna. Og så har jeg bare på meg kjole som antrekk, for det er faktisk 22 grader ute i dag. Og det trodde jeg ikke det skulle bli, for jeg tror det skulle bli ikke fullt så varmt, men det har det blitt. Skal det bli litt deilig å komme seg ut en tur, så jeg får gått i butikken og kjøpt litt middag og litt brød og stæsj. Pia har
gått til butikken, og jeg tenkte jeg skulle gi en kjapp, nå står det veldig mye vifter på her hvis dere hører det, men jeg tenkte jeg skulle gi en kjapp oppdatering angående meg også. Det går mye, mye bedre, som jeg sa i stad. Det, jeg har tatt smertestillende i dag, men de pillene hjelper skikkelig, så da får jeg litt pauser med vondt, eller fra vondt. Som sagt, det sitter i den skulderen her igjen, og fordi jeg får vondt der, så puster jeg også litt rart. Hver gang vondten tar i, så blir liksom pusten min litt sånn vanskelig å forklare. Jeg vet ikke hvordan jeg skal forklare det engang. Men jeg håper at i morgen at det er borte, og at jeg er tilbake til, la oss kalle det normalen. Det beskrev til ambulansen som normal vondt. Og han bare, vi er der, ja. Jeg bare, ja, der er vi. Ja, det har vært noen tøffe dager nå. Jeg er egentlig bare veldig glad for at jeg leverte Mikkel til Petter på søndag og ikke på mandag, sånn at Mikkel slapp å være her når ambulansen kom og jeg ble kjørt av gårde og sånn. Men det virker som det er på vei til å gå over, og det er jeg veldig glad for. Da driver videoen som skal ut i morgen, altså dagen dere ser den her. Den er vel allerede ute når dere ser bloggen, kanskje? Den er klar, ferdig redigert. Ser en liten sneak peek. Det er en DIY-video. Siden videoen allerede er ute når vloggen kommer ut, så er det jo ikke noe farlig å vise dere resultatet i vloggen også. Men Guru og jeg startet den videoen her før vi dro til Fjellbakka, og så har jeg gjort den ferdig i dag da. Men jeg synes det ble ordentlig stilig. Den ramma her kjøpte vi på søsteren Grene. Jeg tror han er med i en innkjøpsvideo som vi la ut tidligere i sommer. Jeg synes egentlig at den her hadde vært veldig kul på den grønne veggen min. Jeg likte liksom fargene sammen med den grønne veggen, fordi jeg tror det minner meg litt om fargene i det maleriet her, men samtidig så synes jeg ikke det passer. Hvis jeg skulle hengt det på den grønne veggen, så måtte jeg tatt bort noe av det som jeg har der fra før, fordi jeg liker veldig godt at det ikke er så mye på den veggen her. Jeg har de to lyktene der, eller hva jeg skal kalle det. Det er vel ikke lykter. Det er speil, og så har jeg satt på lys. Og så de to bildene her som vi kjøpte på, var det den bruktbutikken i Kjørsborg vi kjøpte de bildene her på, Guro? Den der som der vi var rett før jul. Og jeg har ikke noe lyst til å henge opp noe mer på den veggen her da, men jeg har ikke lyst til å ta noe heller, så jeg må finne et annet sted til det bildet her, selv om han hadde passet fint til veggen. Luggen holdt seg faktisk relativt greit, selv om jeg var ute i ikke storm. Jeg vet ikke hvorfor jeg tenkte på det, for det blåste ikke så fælt, men det blåste ganske mye, men det kan hende jeg sletter den i morgen når jeg står opp, for når jeg har sovet på den, så kan det godt hende han slår seg litt vrang, men jeg så også det at når jeg filmet slutten av den videoen jeg nettopp har sittet og redigert, så var det litt sånn, da hadde jeg ikke sjekket luggen for å si sånn, så den lå litt sånn rart. Men pizzaen, det får bare gå. Vi har nettopp sittet og sett på mer Sorted Foods-videoer, og ledd og lært litt i tillegg da. Funnet ut andre ting som jeg og Guro hadde lyst til å prøve å lage vi også. Men vi har en bursdag til i morgen, skal vi se, nei. Som har bursdag i dag, har vi. Martine har bursdag i dag. Gratulerer så mye med dagen. Woop woop! Og så må jeg ta opp telefonen igjen, for det var en hilsen her. Gratulerer med dagen din i dag, den 23. juli, Martine. Du er så snill og grei. Vi er glad i deg. Hilsen storfamilien, Tringa, Åse og Fortuna. Så ja, nå nærmer det seg leggetid. Skal du sove på sofaen, eller skal du inn i senga i natt? Tydeligvis er ikke det helt bestemt enda. I dag så ble det også annonsert at det er Benedict som skal lede sesong 4 av Bridgerton. Noe som jeg og Guro er veldig glad for, for vi hadde et håp om at vi ikke skulle hoppe over han et år til. Vi hadde jo gjettet oss til det. Ja, vi regnet med det. Gleder oss til sesong 4, selv om jeg, som jeg skrev på Instagram, vi må smøre oss med en god dose tålmodighet, fordi at den kommer jo ikke før 2026. Vi kan kanskje legge glede vårt på hylla enn så lenge, og så får vi hente det fram om et par år. Jeg gleder meg til å se sesongen hans. Jeg regner jo med at vi kommer til å få litt smakebiter her og der. Det som blir spennende nå er jo å se hvem som får rollen som Sophie. Jeg regner jo med at hun har fått rollen alt, men at vi får vite hvem det er, og så må vi nesten bare ta det derfra, men det skal bli gøy. Skal du ha hjelp opp? Nei. Nei.
Jeg er ikke vant til å holde telefonen med den armen her når jeg vlogger, men det får gå. Guro sniker seg inn på siden her for å være med og si tusen takk for i dag. Håper dere har hatt en kjempefin dag, og så ses vi i morgen.